Hva synes folk om overgangen fra barneskolen til ungdomsskolen? Hva var det du gleder deg mest til å begynne på Røyheim da? Og hvorfor er det? Møte nye folk og bli kjent med dem og liksom treffe og liksom få nye venner. Hva er det du synes om leksemengden på? Hvorfor det? Kanskje litt mye i forhold til det jeg var før. Det går jo greit. Ja. Synes du det er vanskelig på skolen? Og hvorfor det? Litt. Det er litt mer arbeid enn det var før. Hva er det du har gledet deg mest til å begynne på Røyheim skole da? Det må være alt skolearbeidet. Hvorfor? Fordi jeg synes skole er helt supert. Hva er det beste med å gå på ungdomsskolen? Det beste er det at vi har fått mer utfordringer, at det er mye gøyere. Vi får mye mer lekser, vi får mye mer skolearbeid og sånn. Hva er det noe som er uventet av å begynne? Jeg hadde håpet og trodd at vi skulle få mer ting å gjøre på skolen, men vi har ikke fått så veldig mye, så jeg er litt lei meg for det. Så jeg pleier liksom bare å gå inn på nettet og finne litt sånn ekstra ting. Føler du press? Nei. Eller litt. Når vi skal være i den kantina, så er det veldig masse sånn 10-klassinger. Det er litt sånn skummelt, liksom. Hva var det du gruer deg mest til å begynne på Røyheim? Jeg gruer meg mest til å få karakterer. Hvorfor det? Fordi det er kjipt hvis du får en 2-er, liksom. Det blir deprimerende. Hva var det du gleder deg mest til å begynne på Røyheim da? Jeg gleder meg mest til å få nye venner. Hvorfor? Fordi det er koselig med nye venner. Synes du det er vanskelig på skolen? Av og til. Hvorfor? Fordi av og til så er jeg ikke humør til å gå på skolen. Ja, det var det folk synes om overgangen fra barneskolen til ungdomsskolen.